Kristiansand brente Sion en koran. Les dette et par ganger for å forstå verdien av hellighet i Norge. Politiet? Det politiet som burde fått boten på 14 000 kroner, siden de ikke gjorde jobben sin korrekt. Norge har ikke respekt for hellighet, og det et problem. Nesten ingen fra de muslimske moskeene har nevnt dette, kanskje på grunn av redde for represalier. Etter at Tyrkia fordømte koranbrenningen for noen dager siden, og etter at pakistansk ambassadør ble kalt inn til Imran Khan for å redegjøre for det, etter det kom Islamsk Råd Norge med en offentlig fordømmelse av handlingen. Vi muslimer blitt så vant til dette verden over, at vi ikke følte behov for å protestere? Hvordan skal vi muslimer møte forståelse for hellighet i Norge, når loen til Oslo kommunes Harald Hårfagre på kumlokken til kloakken i Oslos gater? Det slik Norge hedrer sine helter. Hva skal vi si da?